Halla, Linn! Hei! Hei! Du, hei. Hvor er du har puttet meg igjen nå? Du, nå er vi ankommet vår vanilla-server for spillkontoret. Ja, men er det bare deg og meg? Ja, i dag er det bare meg i deg. Åh, vann for selv. Stilt rolig. Jeg er all yours, Petter. All yours. All right, don't tell your husband. No, never. Godt at du kan grave vei for meg. Jeg lurer på hva vi skal finne på i dag. Nei, vi må jo først finne en plass som bor da. Det var litt mye skog her, synes jeg. Men vi finner vel et eller annet borti her. Jeg tenker over denne åsen her må jo det være noe. Over the hills. Linn? Det bor noen her for før av seg det ut her. Det er i hvert fall mat da. Det er masse mat, men... Trenger ikke bekymre oss for det. Wow. Men det mener jeg, jeg har sett noen av disse her tingene før. Ups. Linn? Ja? Er vi på zonen? Jeg tror faktisk vi er på zonen, vet du. Hehehe. Hvem er det som slapper seg ned, da? Hvem i verden, hvordan... Å, oh, her er vår kjendis! Hører jeg kjent folk? What? Nei, men! Hva? Hei! Hei! Hei, Truls! Hei, sånn! Dere er litt uvant å se her. Ja. Hvordan, har dere tatt dere turen fra Swagtown og helt hit nå plutselig? Jeg tror vi tok en wrong right eller en wrong left her borte et eller annet sted. Sånn går det når man må finne frem selv inn. Ja. Ja, hei. Kristoffer bare slapp dere fri og bare, ja, stikk og skaff et eller annet, og så plutselig levner dere det her. Ja, det er litt sånn. Når jeg og Linne er liksom de der i klassen som ikke kan gå bakerst. Ja. Vi holdt ikke bare... tauet denne gangen, Petter. Men hva flaks bestått drept kjennsfolk da? Ikke en sånn lumsk type? Ja, du vet ikke hva jeg egentlig er. Nei, velkommen til zonen. Hjertelig takk. Dere har vel... Jo, takk. Vær så god. Hyggelig å se dere. Der fant du et egg. Du, jeg er sult. Jeg tar deg for. Klokken har fått et egg. Jeg hørte... Jo, gratulerer. Taking inventory. Her er det viktig å uttrykke gratulasjoner til de som får visse achievements, eller klarer å gjøre noe så fett som å dø. Det var godt perfekt. Eventuelt mobbe dem da. Ja, kos dere. Her er vi ved mitt hus. Jeg vet ikke hva dere har lyst til å se. Er dere åpne for en server tour? Ja, vi må jo få se hva vi har rotet oss opp i her. Ja. Steaker, denne her har jeg bare sett på video og tenkt, jeg lurer på hvor stort det er i virkeligheten. It's pretty big, altså. Jeg har lyst til at den skal gå mer utover, altså, men på et eller annet tidspunkt så må vi nesten begynne å bygge innover byen nå, for det vi har jo våre, på en måte, plasser inni her. Alle har på en måte fått seg en sånn plasser rundt sirkelen, da, ikke sant? Og, men sentrum av byen her er stadig mer stusselig. Så snart må vi vel ta noe kontroll på det å bygge noe kult i midten her. Kanskje noe badebassenger og litt sånn fete sted ting. Mye økologisk mat, sa jeg. Det er greit at det er hard. Ja, vi går økologisk, men samtidig så går vi jo den kjøttindustrien vi har. Den er ganske heftig den også. Liksom. Alright, så nå er vi rett og slett i parken. Den lille stusselige lille parken her. Dette her kunne vi jo lagt. Dette var en fin park. Dette hadde jeg fått til, det er jeg helt sikker på. Ja, det er ikke Vigeland liksom, vi hadde fått dette til. Jo, det her er mye bedre enn Vigeland. Ja, beklager, of course it is. Linn, hallo, vi er gjester her. Dere er ikke gjester lenger, dere er bebyggere. Vi granter dere byggeplass, og dere skal få lov til å holde på som dere vil. Jeg føler ikke meg obligert til å på en måte bare begynne å si hva ting er, bare sånn uten å blåse. Jeg føler dere burde spørre spørsmål. Yes. Først og fremst har jeg lyst til å vite hvem som bor der borte egentlig. Ok, det er tre stykker som bor der borte, okay. I den retningen. Det er Nordavinden fra venstre. Ja. Yeah. Og så har vi Starflame. Han bor i den... Det er altså på Knausen starten der. Starten på en... På den der... Nei, ikke på Knausen, det er borte. Nei, den der her borte, ja. Der var det mye dyr som jeg ikke kan hamle opp med, ser jeg. Så dette er da Starflames prosjekt P. jeg lurer på hva egentlig prosjekt P betyr.
på min side. Det så i hvert fall ambisiøst ut da. Det skal han ha. Det ser ut som han skal gå for noen sånn der Screw McDuck type konsept av noe slag. Skal han lage pengebinge? Det er pengebinge, ja, det er det. Du trenger pengebinge. Smid, hvem som bor oppe på toppen her da? Dette er inngangen til Valdes, eller det var Staflame sitt sted, og, for han startet inn sammen med Valde, og så er det Valdes sitt tårn. Er det allerede begynt å bli solgt eiendommer på zonen? Vel, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hva Staflame og Valde har blitt enige om, eller noe sånt, men det er i hvert fall sånn det går. Ja. Velkommen til Jotersen. Jotersen bor her. Høyblokk. Jeg liker ambisjonsnivået her. Wow. Han skryter veldig av at han skal ha funksjonalitet i etasjene, men det er ingenting i fire av dem, så ikke. Ja. Koselig fyr da. Det er ikke noe bort der, så jeg vet. Nei, jeg bare så den flotte brua, jeg. Noe mer enn at... Jeg bare noterer meg hvilke ting jeg kunne bygd i denne verdenen, og bare sånn, denne her er flott. Foran oss her, så har vi Solens første hus. Det har blitt et sånn minnemerke. Hvem som bygget dette da? Det var Nordavinden, tror jeg. Ja. Han har bare bygget liksom det minste caset det går an å bo i. Så bare klampet han det opp og bare og dealet og briefet han så heftig sånn, første huset på zonen, ass! Så, ja. Det er ikke sånn historisk vandring det der her. Jeg liker det. Ja. Ja, det er det. Liten historisk vandring. Til venstre for oss så har vi Casa de Vice-Espen. Okay. Han koser seg her. Shit, mye fine hus da. Og til deres høyre så har vi fellesfarmen. Her er det bare å ta seg for så vidt. Så lenge du planter igjen. Og så har vi da Mitch the Captain bor her. Mitch the Captain? Ja. Mitch the Captain. Vel, stilig. Altså, jeg liker at de på en måte går for liksom samme stil da. På en måte etter Starflame og Valde, så går det liksom ganske sånn village. Det er litt kult. Så heter du Rune Mitch the Captain, så det er fortsatt samme stil, samme drøm. Ja. Jeg skal bytte til Quartz ut treverket med Quartz etter hvert, planen. Men Kaim og Search Kawai, som bor bak her, de har lagt seg en butikk. Ja. Så dette er da første butikken på zonen. Ja, det er koselig. To redstone. Noen litt dyre priser med det. Jeg skulle sagt, jeg også synes det har hatt så dyrt ut. De har vel monopol på kjøpsrett og selger. Ja, de har jo det. Og det er fint for meg å ha en nærbutikk også, for så vidt. Alt er kjekt med nærbutikk. Og så har du meg da. Vi kan ta oss ikke innom min etterpå. Ja. Jeg tenkte vi skulle ta en... Driver du og sjekker ut priser nå, Petter? Nei, ja, okay. Du vet. Litt lag og det måtte være. Jeg kommer lag. Jeg har bedre rett i sansen, Linn. Så det går fint. Dette her er da min og Kaims kjærlingserklæring til hverandre. Neida, vi kaller det Vennskapsparken. Ah. Det var litt finere Vennskapsparken enn den der offisielle zonenparken, det må vi si. Offisielle zonenparken. Vi skal bare ta en titt innom hva som skjer her, men her er det... Velkommen til Sørskavei og Kaims Residens. Og hei du, ikke kom noen dirty jokes nå. Ok, jeg vet ikke. Det har jeg aldri funnet på å gjort. Vel, vi er veldig truffet den. De har seg et fint sted her også, for så vidt. Wow. Du verden. Det er dem sted. Jeg kommer liksom ikke over hvor hjemmekoselig det føltes å komme hit. Det er koselig. Ja. Alt det må si. Så er spørsmålet da. Hvor er det dere har lyst til å bo igjen, da? Jeg tar gjerne det der litt lyse funkishuset nede her. Jeg synes det ser greit ut. Ja, hvis du har en million diamonds og til spare, så skal jeg nok avse tomta mi, for å si det sånn. Jeg hørte Linn spurte før opptak om du hadde gjesterom. Vil du leie? Vil du leie oss til? Per se så har jeg ikke noe gjesterom, men det kunne sikkert vært koselig å ha hatt gjester til dere på en måte for deres eget sted. Det kan vi sikkert fikse. Ja, altså hva er leien liksom? Er det gira? Nå kommer Lyne McQueen her, plutselig bare... Ja, men for sitt sånt, jeg må ha gått i et eller annet, for jeg plutselig så brant jeg. Jeg forstår ingenting. Jeg. Det er sånn at du brenner deg på fakkel liksom, jeg nå til at da. Nei, du brenner ikke på fakkel i 88. Fascinerende.
Dere er vant til å spille i 1.7.10 liksom, så kommer vi til 1.8.8 som er liksom 10 oppdateringer etterpå. Ja, altså jeg som en kanin ut i skogen, og jeg ble jo starstruck. Da du av søthet, ja, liksom. Njam, njam. Altså ikke nam nam, men altså ikke spis. Det er så godt med kanin. Det går det også. Men det, hvor har vi lov til å bygge igjen da, Truls? Hvor kan vi få tomt? Feel free. Vi har gått for et sånn liten sånn sirkel. Så hvis dere har lyst til å lage dere et sted på si andre siden. Ja, altså kjøp på liksom. Ta. Ja, jo da. Neida, men det er jo ledig her borte et sted. Det er ledig der borte, og for så vidt det er jo ledig ved siden av meg også. Altså, der det kom fra. Her. På andre siden av åkeren, så kan man jo lage en sånn vei gjennom åkeren og sånn. Ja. Skal vi ha Truls som nærmeste nabo? Da blir vi jo sittende og se på det palassene, da. Det er jo litt kjedelig å se ut mellom cobblestone og så se bort, liksom. Vi har ikke glass i vinduene. Jeg skal bare minne dere om det, at vi sitter med, jeg og Nordavinden sitter med noen ideer om ekstrem opppussing. Så ikke vær redd for at huset deres ikke har noe å matche med, altså. Fikse det. Men sånn, i dette området, var det du tenkte, Linn? Ja, oppå høyene. At dere flater ut området her, og kanskje gjør noe her. Skal vi gjøre en sånn... Har du noen sånne planker på seg? Planker på seg? Ja, da skal jeg bare gå ut på tre her. Jeg kan jo med en gang si det, at vi har fått oss jacuzzi allerede, så we are here to stay. Det var en sinnssykt svær jacuzzi, da. Du, vi gjør ikke noe halvveis her hos oss. Nei. Jeg tatt og tenkte liksom sånn, ja, nei, for å jevne ut området og begynne å bygge, så fjerner vi den her og tørker opp den. Det, ja. Hvis du har lyst til å ha jacuzzi, så kjør på for så vidt. Dere får da Multiguru og Quality Muffin på høyre venstre sida, og så får dere meg på høyre sida og Kaim og Search Kawaii bortus der. For et nabolag. Dette er jo vestkanten, ikke det da? Jo, ja. Ja, men det blir den nye vestkanten i hvert fall, for å si det sånn. Nye vestkanten. Ja, ikke sant. Jeg tar og fikser en sånn vei til dere gjennom den der åkeren her. Oi, det var hyggelig, Truls. Så kan jo dere begynne å mekke og gjøre ting underveis. Jeg skal bare si det sånn at det er bare å spørre hvis dere trenger noen materialer eller hjelp med survival, fordi det... Ja, dere spiller jo Minecraft, men det er jo ikke nødvendigvis sånn type Minecraft vi spiller. Nei, vi har en sånn... vi har en sånn Kristoffer med som passer på oss, som regel. Ja. Ja, ikke sant? Vi pleier å få hjelp til akkurat dette her. Så får vi se hvordan det går, Linn. Så tusen takk for det, Truls. Du blir nok sikkert spurt en del underveis, ja. Det er bare koselig. Det er bare spørre spørsmål. Her er det veldig mange hyggelige folk også som svarer på spørsmål. Eller ordner ting, eller sånne ting. Hvis noen er bedre til å bygge, kjør i vei og spør dem. Jeg tror de vil være veldig glad i å hjelpe til også. Skal vi si at det var en start? Absolutt. Og så sier vi tusen takk for denne gang, og hjertelig takk for at du fikk bli med på Zonen, Truls. Vær så god. Og så legger vi hodene litt i bløt og finner ut hva vi skal gjøre her. Ja, finner ut hvilket mesterverk som skal representere spillkontoret. Ja, dette blir mesterverk. Jeg er godt i gang, ser du. Se her, der bor jeg. Der snakker vi, ja. Spillkontoret-residensen. Ja, jeg står inn igjen nå. Det funker det. Ja. Men tusen takk alle sammen for dere så på, og hjertelig velkommen en annen gang. Så tror jeg bare vi sier ha det bra. Ha det bra.